Mutter Jesus i mitt hjerte. Som det står i Johannes 1:12. Hvordan bli Guds barn, du undrer deg. Må jeg gjøre mot og skjerpe meg? Les din Bibel og se hva Gud har sagt. For Jesus ropte ut, det fullbrakt. Og alle dem som mottok ham fikk rette til å bli Guds barn for evig liv. Du må motta Jesus i ditt hjerte. Johannes 1:12.